Barn med stille innadvendt atferd opplever ofte skolen som utfordrende. I skolen og i klasserommet stilles det krav om muntlig aktivitet, om å lese høyt og om å delta i presentasjoner. Sosialt samspill med andre elever er også vanskelig. Vi har intervjuet erfarne lærere på barnetrinnet om hvilke strategier de bruker for å hjelpe elever med slike vansker til å mestre skolehverdagen. Vår forskning viser hvilke tilnærminger lærere benytter og kan benytte for å hjelpe de stille elevene til å bli mer muntlig aktive. Lærerne vektla i mindre grad å utfordre elevene skolefaglig. Det er viktig at lærerne fokuserer på begge deler. Altså både på hvordan å gjøre det trygt nok å snakke, og på å utfordre elevene skolefaglig. Forskning viser at flere barn med innadvendt atferd også har lavere skoleprestasjoner enn andre. Dermed kreves ekstra oppmerksomhet og innsats fra lærere for at disse barna skal mestre skolehverdagen. Lærerne var spesielt opptatt av strategier for å skape trygghet, slik at elevene tør å snakke, tør å svare på spørsmål og holde presentasjoner. De hadde imponerende mange gode og kreative tilnærminger for å skape et trygt miljø, og dermed for å redusere engstelse hos disse elevene. Hensikten er altså å hjelpe barna til å fungere som fullverdige deltakere i skolens læringsfellesskap og på barnas egne premisser.